En annen som veldig flink til å fortelle historier kronprinsen, som vi begjæret for å ha her i dag. Ta i vel imot hans kongelige høyhet, kronprinsen. Ja, velkommen. Utrolig hyggelig, rett og slett. Tusen takk. Fint å være her. Så må jeg si at jeg veldig inspirert av å høre på dere som har snakket her i dag. Jeg synes det veldig fint arrangement å være med på, så gratulerer med det. Og gratulerer med det viktige arbeidet som dere gjør i WWF. Det vi veldig glad for å høre. Jeg kan tenke meg å starte. Altså, kronprinsen skal jo bli konge en gang, blir statsoverhodet i Norge. Natur har en spesiell plass i vår historie. Hva tenker kronprinsen at nå i fremtiden er den rollen, den funksjonen natur har i vårt land? Ja, Norge ligger jo langt mot nord. Det er kaldt her. Det er mye vær. Det er røft. Så jeg tror jo at det har vært med på å forme nordmenn til alle tider. Hvem vi er, hva slags lynne vi har og identiteten vår. Vi har jo alt mulig. Vi har jo fjord og fjell og vann, fantastiske skoger, innlandsnatur, og så har vi jo havet. Havet det har jo vært med på å forme oss også i veldig stor grad, både det at vi har fått sånn utreisetrang, det har vært muligheten vår til å dra langt av gårde, til å oppdage nye verdener, til å bli kjent med andre mennesker som langt unna oss, og så har det selvfølgelig vært næringsgrunnlaget vårt, det har vært matfatet vårt. Og det er det jo fortsatt en viktig del av norsk industri i havet. Og disse tingene har vi levet tett innpå med gjennom historien. Og så er det samtidig sånn at Norge er blitt et veldig sånn moderne land. Og i all den moderniteten vår så tror jeg vi av og til har laget et sånn falsk skille mellom oss selv og naturen. Som om vi er noe annet, og det er liksom oss og naturen. Det tror jeg helt feil. Altså, vi mennesker er jo natur. Det er jo det vi er. Og det at vi gjenoppdager det litt, og tar litt den dype, gamle kunnskapen tilbake, tror jeg er viktig. For hvis vi virkelig forstår det på et litt sånn dypere nivå, at vi er mennesker, at vi er natur, at vi mennesker er natur, da tror jeg vi tar bedre avgjørelser og klarer å handle mer. Altså, det litt min opplevelse, og kanskje også den tilknytningen, litt av grunnlaget for et prosjekt som Norsk Friluftsliv og WWF Verdens Naturfond samarbeidet om siste år, nemlig det vi kaller en rød liste for naturopplevelser, ja. Der ideen vår var å vise fram utfordringer, trusler mot naturen, men gjennom positive opplevelser. Det vi mener som har betydd nok for mennesker, og vi inviterte folk til å nominere det. Og jeg vet at kronprinsen kjenner litt til det. Og jeg vet fristende å spørre, hvilken naturopplevelse ville kronprinsen nominert til en sånn toppliste for seg selv og familien? Ja, for min egen del så tror jeg det to ting. Det ene urørt natur, som dere kalte noe annet. Dere kalte intakt natur. Intakt natur. Og intakt natur, det føler jeg også veldig på. Vi var på Svalbard i fjor sommer, og da dro vi langt ut for Alfarvei. Langt unnafra der hvor menneskene vanligvis beveger seg, i det som skal være såkalt urørt natur. Og det er jo helt utrolig fint her. Du har isen, havet, fjellene, strendene. Men så finner du plast og søppel som ligger langs der hvor ingen har vært på lenge, som ligger på stranda. Det er lett å finne det, vi gikk og plukket det. Og det er jo et skår i gleden av, det er jo det. Samme finner du på fastlandet her nede også, hvis du er på Hoddevik på Stad for eksempel, eller på Unstad i Lofoten, så er det jo helt utrolig vakkert, men du finner søppel som ødelegger litt. Så det er heldigvis noe som har fått veldig mye oppmerksomhet det siste året, og som jeg er helt sikker på kommer til å bli tatt skikkelig tak i nå, og det er veldig bra. Den andre tingen er vinter. Jeg er veldig glad i årstidene våre. Veldig glad i å stå på ski, være ute med familien for eksempel, ute i snøen.
Jeg liker masse snø, selv om noen blir litt lei av det. Det litt upopulært å si i april, kanskje. Veldig populært. Ja. Men det klart at det jo et litt sånn snevert, kanskje egoistisk inngang til problematikken. Men det jo allikevel en indikasjon da, på dette globale problemet, hvor de som lider mest jo de fattigste. De som i de mest utsatte områdene jo gjerne fattige mennesker, som de som har bidratt minst til å lage problemene, og de må altså da bære den største byrden. Ja. Det en veldig sånn urettferdighet i det. Dette heller ikke et bestillingsverk fra WWF, altså. Nå jeg veldig spent, fordi vi har utfordret Kronprinsen også og spurt litt om hva det med naturen og det å være som så viktig for Kronprinsen og familien, barna. Så ja, det jeg litt spent på. Ja. Det gøy at du spør om akkurat det, for vi har kuet opp en liten sånn bildeserie som jeg satt sammen her om dagen. Kanskje vi skal se på den, da? Da sier jeg det. Ja. Det var jeg fant for nå. Det var gøy, ja. Se, pappa. Det var jeg fant. Det mye vinter. Det er fristende å foreslå om vi kan se den en gang til, men kanskje med kommentarer til og med. Ja, du vil se den en gang til? Ja, det kan vi godt. Vi kan bare kjøre den en gang til uten lyd da, kanskje. Ja, sant. Ja, jeg kjenner jeg gikk litt i Instagram-fella her. Jeg bare viser frem det jeg fornøyd med og glad for at vi fikk til, liksom. Dette her Magnus som utfordrer naturkreftene, denne gangen tyngdekraften. Bare å komme seg ut, selv om det i nærområdet. Og så det jo på fjellet da. Dette er nok i Udal, tror jeg. I hvert fall så det oppe på fjellet når vi på tur. Jeg med altså, det bare jeg som tar bildet. Her vi på sykkeltur i Askermarka. I nærområdet vårt. Og så vi vel på Sørlandet på telttur i regnvær. Skikkelig seier. Telttur i regnvær. At vi får til det. Her vi litt morgentrøtte på morgenen. Dette Hoddvik på Vestlandet, på Stad. Elsker å være ute i sjøen med barna. Sognefjorden. Her det alpint. Jeg lurte litt på, skal jeg ta med alpint? Det liksom kanskje ikke helt innenfor. Men må ha med litt av det, for vi driver så mye med det. Det var Magnus og Marius, og her Magnus som prøver seg hjemme. Og dette Ingrid som hopper. Og så var det en fantastisk dag på Semsvannet, der vi bor, hvor isen var helt sånn blank, og det var kaldt. Så vi tok barna med og gikk skøyter, og så langrenn. Jeg må innrømme at barna våre ikke så glad i langrenn. Men vi passer på at de kommer seg ut på langrenn allikevel, for det karakterbyggende. Ja. Det sånn det i Norge, ikke sant? Og vi må passe på det. Jeg merket også, jeg valgte bort et av bildene som liksom plastpose ved siden av, som vi har med på tur. Så den tok jeg bort da. Men det litt viktig å si for meg, at vi ikke en sånn familie som at vi drar på telttur hele tiden. For oss det sånn kjempeseier når vi klarer å dra på telttur. Og det ikke sånn vi gjør ting riktig hele tiden, det jo dager vi bare blir inne også. Så vi ikke sånn helt perfekte på det. Ja, det hørtes veldig typisk norsk ut, spør du meg. Ja. Helt til slutt, sånn, det engasjementet vi har sett i det siste i Norge, og som vi opplever her fra scenen og sånn. Hva tenker Kronprinsens egne barn om klima og miljøvern? Er det lov å spørre om det? Ja, de opptatt av det, og bekymret. Veldig opptatt av det.
Og er nok skuffet også over at vi har snakket om dette vi, i verden i 30 pluss år. Og så har vi ikke klart å få ned CO2-utslippene. De stiger jo for hvert år i verden fortsatt. Gått ned litt i Europa og Norge, men ikke sånn til måneder skikkelig. Så det er jo en utfordring som de peker på, da, og som de har helt rett i. Jeg synes det var veldig fint her i dag å ha med Penelope og Mari, som tok ungdomsopprøret inn hit. Og jeg synes jo at det er utrolig positivt at det har skjedd. At det er så mange unge som sier hva de mener om dette. Jeg håper jo, og tror egentlig også, at det er en sånn game changer. At det kommer til å bli et vendepunkt, et historisk vendepunkt. Som kanskje hjelper oss til å få til litt mer, litt fortere. Sånn at det virkelig monner. Jeg tror jo altså at dette kommer til å være liksom både og. Dette temaet om klima og miljø, det kommer til å gå til helvete, og så kommer det til å gå til himmelen, og alt det midt imellom. Og det kommer til å skje parallelt. Noen ting har allerede ført til uopprettelig skade. Det har vært arter, som du var inne på i din tale, som nå er utryddet. Det er mennesker som har vært på flukt og som har mistet hjemmene sine, som har mistet alt. Jeg traff en familie i Guatemala som hadde mistet huset hjem på grunn av jordras der hvor de bodde. For de fattigste bor jo da selvfølgelig i de områdene hvor prisene er lavest. Og er da mest utsatt for mer vær som er klimarelatert. Og det tenker jeg at det er en sånn anerkjennelse. Samtidig så kommer teknologi nå som gjør, og vi har mer, tror jeg, vilje til å gjøre noe med det nå enn før. Og det betyr at vi kan få til utrolig mye, så jobben vår nå er jo å få til mest mulig skikkelig bra, og at vi får minst mulig av de veldig negative konsekvensene. Det er jo jobben vår fremover. Tusen takk for at vi fikk ha deg her, du delte tankene. Jeg tipper salen har lyst til å gi deg en skikkelig applaus på vei ut. Takk til kronprinsen.